Det er et høl i systemet som ingen har tenkt på. Det er overbevist om. Den ruta der, dette sammen på første slag. Jo, jo, men... Hvorfor går det kjeks? Dette er 60-tallsbygg. Presidenten i Amerika hadde ikke noen skuddsikker bil når det huset var laget. Det finnes ingen andre innganger til den bakvåren. Hvorfor skal den være bedre sikker enn presidenten?